Har du gått studieforberedende på videregående skole? Utdanninger på høgskoler og universitet har ulike opptakskrav til grunnutdanningene sine. Felles for alle at de krever generell studiekompetanse fra videregående skole. Noen av dem har I tillegg spesielle opptakskrav, fordi det viktig at du som skal studere har gode forkunnskaper på enkelte områder. Det kan være krav om fag, karakterer, opptaksprøver eller arbeidspraksis. For eksempel, for å komme inn på medisinstudiet må du ha tatt matematikk, fysikk og kjemi på videregående. Eller, for å komme inn på utdanning for å bli sykepleier, så må du ha minimum gjennomsnittskarakteren 3 I matematikk og norsk. Sånne krav kan endre seg fra år til år. Det flere søkere enn plasser på et studium, så det de med høyest poengsum som får tilbud om studieplass. Poenggrenser viser hvor høy poengsum du måtte ha for å få studietilbud I tidligere opptak. Den gir derfor en pekepinn om hvor vanskelig det å få opptak. Antallet søkere, poengsummene deres og hvor mange studieplasser som finnes bestemmer poenggrensene. Derfor kan de variere noe fra år til år.